Det er så bra. Du vet at det fortsatt filmer sånn? Åja. Hva kan det være kora? Fucking cares anymore. Hva faen? Hva er det? Det var mer skikkelig hvis jeg gikk i dag. Jeg skal glemme å spille gitar, vet du. Ja da, jeg filmer alt sammen, så det går bra da. Det er blitt gjort før.